Nei, nå så det Human Slingshot Party 2021, og vi klar for å blæse det hardt her, liksom. Nå gleder seg. Og ta den slingshoten, det veldig safe. Men hvis vi fucker opp, så går det ordentlig gærent. Jeg føler det litt sånn som å lande fra kanskje sånn 18-20 kanskje. Yeah.